Ta er å selja tei som ikkje er å koppsett, som å ansa seg og leta seg kanna. Ta sier landslagnen etter at koronasmitta og jo var stafest kjo enn personer som var til konsert kjo James Blunt og i høtlene av Holse, leierkvalte. Det er utrolig at sige hva så alvarsamt dette kan være, sier Lars Fodgard Møller landslagne, etter at han sendte en fra på han ut til alle de som var av konsertene sendt setnabarsten i Jar. Så det ved vi jo ikke, men vi bruger at benytte os nogle gange af pressemeddelelser, når vi ikke ligesom kan lave konventionel smitteopsporing. I det her tilfælde ved vi jo, at personen har haft et kontakt med nogle personer, og dem kontakter vi direkte. Men vedkommende har også sagt, at har haft kontakt til rigtig mange andre personer, som det er ukendte personer. Og derfor bliver vi nødt til at komme ud med den her pressemeddelelse for at prøve at få folk til at gå hen og blive testet. Og det er specielt de uvaccinerede, vi er efter i det her i øjeblikket. Men hvad anbefaler du så dem, der har været til koncerten i går aftes? Ja, jeg vil sige, hvis man har været specielt i det område, som er lige foran scenen og op til stolerækkerne, så kan man altså være udsat for smitte, og hvis man er uvaccineret, så anbefaler vi, at man bliver testet på fjerde dagen og sjette dagen, efter man er udsat for smitte, og så i det tidsrum i hvert fald passer rigtig meget på og undgår større forsamlinger. Og da sier Lars Fodgard Møller, vi sier kroner brent i Jørskvalde. Og landslagten han melder seg til at alt som få sjuk og etkjenne, leta seg kanna alt for i eit. Her er tre at vi er meldt til at alt som ikkje er oliot koppsett, leta seg kanna begge mykodegin og frutjadegin. Leierdegin var det annars i alt 8 nødje smittetilborer stedfester. Og i ødlomføren er smittetjeldan kjent, og ødlte i 8 er smitta i fyrjun. Landsgrannskåanen undrast av at almannaverskje ikkje hever byggt flere bosteier, til pengene er og er. Sambarst einar i fragreying som almannaverskje og landsverk gjørte i 2015 om støvene tja 1,5 bygningen tja almannaverskje noen, våre 24 tarra og i sere ringkonstante. Hevande i hoa, særlig av vanlige støvene tja bostøvene noen, helder landsgrannskåanen til å være undrannaverst at jottanen er at bytja fire ikkje våre brukt der, stender i årsfragreyingene fire 2020. Årene 2016 til 2022 var atlanen at bytja fire 200 millioner kroner. Slekar 44 millioner kroner våre brukt der vid årslag 2020. Og i 2019 våre brukt der 3,4 millioner kroner til nytt Badenheim i havn. Nåttjasta kostnader atlanen 135 millioner kroner. Nå i september 2021 hever landskranskånen finnje at vita at åndsje nytt hent i hesson malenån. Vannverstje i Kyrstjubø hever finnje lagtgjelding fra helsefrølje i starvstovene. Akkurst om 95 folk bruker vannverstje i Kyrstjubø. Og i hesson sambandet hever Torsjana kommuna kjørst ena gøsko handbok fyre vannverstje og vannveitinga i kipanina. Nu er det 14 vannveidinger i Tutsjokommunen lagtkildar. Styrande politiske flokkeren i Russland, sammeint Russland, var ikkje ovanta store vinnaren i russiska parlamentsvalen som enda i Jar. Reuter skriver at ta 44% av atkvunnen var taltar, hei sammeint Russland finnje knapt 94% av atkvunnen, medan kommunistaflokkeren var den nast største flokkeren vi omlai 20%. Hovast størstegjeren til flokken sammen til Russland, så det ikke bare god tøyende, til flokken hever mist undertøkket og imot til valget i 2016, da han fikk iver 4,5% av atkvunnen. Han hever til mist omleid 20% av undertøkkene, skriver Reuters. Årsakene til lakkande undertøkkene jo mellom annet lakkande livestøy iver flere år, og korrupsjonsakherrer fra anstøyningen Alexei Navalny, skriver Reuters. Framan undan velen var öll politiska Russland tja fangslaja anstöyngen Navalny gjort olovlig, omframt at folk vi tilknytte til Navalny fingu forbo imot at stytla opp. Sambart Reuters fyr uslitja velen og neivan at brøyta størvis i politiska landslanden i Russlande, her Vladimir Putin fyrbilds sitter som fortsette til 2024. Vær og vannene er, friske vinter oppe i Struk, Sundan, setning oppe i Kvassanvind av Usseninje, og i kvöld struker og vinter oppe i Skri av Usseninje etla Vestre. Og i natt minne vinteratter tar vi friske vinter oppe i Struk av Usseninje. Samtrye og i uta fyra parten samregn av Vestre. Setna parten klarar oi, ta åkerst el.
I natt skiftande skuloft og iverhøver torst, men måtte måtne skutja og fyra parsten i morgen regn av vissninje. Hittin alt samt av grever i middelen 0 og 12 stig.